Klokka er rett før halv ni, og jeg skal stå opp og spise litt frokost etter hvert. I dag så flytter jeg til huset til Guro og Petter. Pappa og jeg skal sove der i natt før vi reiser til Arendal i morgen. Men før det så skal jeg og pappa besøke farmor. Pappa skal se farmor for første gang på over et år, og jeg gleder meg egentlig til å være til stede når de ser hverandre igjen. Det kommer til å bli veldig koselig. Vi skal spise middag sammen, og så skal jeg og pappa da hjem til Guro og Petter etterpå. Jeg har et lite håp om at jeg kanskje skal klare å overtale pappa til å se på Hamilton i kveld, men vi får se. Han liker jo musicals og sånne ting, så jeg tror han ville likt Hamilton, men vi får se hva han har lyst til å se på. God morgen! Første morgenen i Arendal. Mikkel har sovet veldig godt i natt. Han sov fra klokka var 9 til halv 8, og så har vi sovet en time til, så det var deilig. I dag så skal jeg få tatt meg en dusj, eller et bad, for de har badekar her. Yay. Men først skal vi spise frokost og sånn, for jeg er ganske sulten. Vi har laget stellestasjon til Mikkel oppå vaskemaskin, og han har nå gått over til firrebleier. Hjelpes. Han vokser til, ja. Her har vi dagens antrekk til Mikkel. Mikkel ligger ved siden her og smiler og gleder seg veldig til å ha det på. Det er en body fra Kapal, bukse fra Hennes & Mauritz, og så har vi smekk fra Barnas Hus, og så skal vi ha på sokker fra Lindex. Dette antrekket her var altså så utrolig søtt. Og jeg skal innrømme at noen ganger så hadde jeg ønsket jeg kunne vise ansiktet hans til dere, for han er så jævlig søt. For å være helt ærlig, akkurat nå så tror jeg han sensurerte meg, det passet ut. Men han er jo så søt. Men det hadde vært for egoistiske grunner, ikke for hans grunner, så han forblir anonym. Men har du sett noe så søtt antrekk? Til frokosten i dag så fant vi et sånt briochebrød på tilbud på Coop Extra her i Arendal i går. Så vi tok med det. Vi skulle egentlig ha, hva vi hadde skrevet opp i dag, rundstykker og egg og bacon. Men så tok vi med det brød, for vi syntes det så så godt ut, så da blir det det. Vi har også litt bacon igjen fra at vi hadde bakt potet i går. Og da bestemte vi oss for å bruke den stekte baconet til den leverposten her. Jens Eide, din lokale slakter, Lillesand på Sørlandet. Så den blir spennende å smake på. Pakka til natta hos Guro og Petter, men også til turen til Arendal. Oppi den veska der så er bare PC-ene som jeg skal ha med. For jeg må ta med dem til Guro sånn at jeg får redigert vloggen i kveld. Oppi der er stasj jeg skal ha med. Jeg har tatt med litt mer klær enn egentlig nødvendig, men man vet aldri når Mikkel gulper på seg, eller gulper på meg. Så jeg har tatt med noen ekstra t-skjorter og stasj tilfelle han gjør det. Så måtte jeg ha med håndsåpe og dusjåpe, spurte Guro om. Så jeg har tatt med to ting her hjemmefra. Håndklær måtte vi ha med, det ligger pysj oppi der. Laderen min, det eneste jeg ikke har pakket ned er toalettsakene. Så det må jeg få gjort, men jeg skal gjøre meg i stand og dusje og sånn nå, så jeg kan ikke gjøre det riktig enda. Frokosten er spist, og vi skal nå slå opp et svømmebasseng. For det er det man gjør etter frokost. Hva sa du? 30 deler? Det var ikke fullt så mye når jeg begynte å telle her, men okay. Det er nok deler. Vi antar at det vil ta oss en time. Vi får se. Dette gjorde vi på 14 minutter, ikke 40. Vi fikk høre at det kom til å ta lang tid, men vi klarte det på ganske kort tid. Nå må vi få fylt opp i vann, og så er det noen pumpegreier og noen fancy greis som vi må finne ut av. Har jeg tatt meg et veldig langt bad. Det ble noe lengre enn planlagt, for jeg hadde en veldig frustrerende samtale på Instagram. Nå driver jeg og vugger
Mikkel i søvn. Han skal ta seg en liten lur. Petter har lagd lunsj til oss. Han har lagd pasta carbonara. Etter mitt ønske. Det ferie. Jeg hadde lyst på det til lunsj. Og så skal jeg ta en runde med Alvaskin og lysbehandle meg litt. Vi har jo satt opp svømmebassenget som dere ser der ute, men det regner. Får ikke bada akkurat nå. Ferdig med lunsj, ferdig med ordnet bassenget. Håret mitt er faktisk allerede nesten tørt, så det er jo gøy. Jeg bare setter det opp nå, som jeg skal holde på med stegskjel. Etter jeg hadde spist lunsj, så la jeg ut et innlegg på Instagram. Instagram vår er Nordtwins blogg. Og hvis dere har litt tid, så kan dere gå inn og lese det. Det var en som var litt mindre hyggelig om dette samarbeidet vi holdt på med Alvasken. Hun mente at vi løy, hun mente vi misbrukte følgerne våre med at vi reklamerer for det her uten å vite om det helt sikkert funker. Det er derfor vi tester det, for å se om det funker. Jeg synes det var en viktig greie å legge ut på Instagram om, fordi at, som sagt, det her er bare hobbyen til meg og Pia. Hun begynte å true med å kontakte forbrukerrådet, noe hun gjerne må gjøre. Fordi vi løy til følgerne våre, så det vi jo holdt på med var ulovlig og sånn. Må gjerne gjøre det. Jeg og Pia gjør ikke noe gærent. Vi tester Alvaskin. Vi deler våre erfaringer. Vi viser hvordan det fungerer for oss. Vi sier hvordan det fungerer for oss. Uansett, så skal jeg ta ukens behandling. Jeg står nå på badet i Arendal og skal sette i gang maskinen. Dere står balansert på noen Q-tips inn i skapet. Som dere ser, så er det nå ett lys som blinker. Forrige behandling så brukte vi nivå 4. Nå skal jeg opp på 5. Fordi fortsatt ingen kløe, ingen rødheter, ingen irritasjon på huden. Så da trykker jeg bare på knappen bak her. Så ser vi. 2, 3, 4, 5. Nå er vi på øverste behandlingen, noe som vil si at resten av behandlingen nå vil jo foregå på nivå 5, så lenge vi ikke får noen reaksjoner på det. Så skal jeg ta haka først, da kommer jeg til å se veldig i det speilet her også. Og så fordi jeg holder på ansiktet, så lokker jeg nøya. Som jeg nevnte tidligere, gjør ikke vondt, men ja, man merker at det blir varmt. For hvert nivå man går opp, så blir det varmere. Men det er ikke vondt, du bare merker at det er varmt. Det lukter også litt svidd. Akkurat nå. Men, sånn skjer. Jeg og Pia har jo også nevnt det at vi ser beste resultat på beina hittil. Men vi ser også at spesielt håret på haka vokser tilbake litt saktere. Jeg må fortsatt barbere meg hver dag, fordi at jeg ikke er komfortabel med å ikke gjøre det. Men jeg ser at det er ikke så mye vokst ut hver morgen når jeg barberer meg. Jeg skal også ta under armen. Da er det ikke så viktig å lukke øya for deg, og da er du ikke så nærme lyset. Det jeg synes er vanskeligst med dette, er jo på en måte det å vite om man har tatt overalt. Jeg prøver liksom å ikke flytte enheten så mye av gangen. Det er også derfor jeg og Pia innimellom har hjelpet hverandre litt når vi har gjort det her. Det er fordi at vi er heldige og er to. Vi deler en enhet, eller en maskin. Dette er behandling nummer 5 som jeg sa i sted. Det vil si at vi holder fortsatt på og tar en behandling i uka. Når man har tatt behandling i 12 uker så skal man ha det resultat man vil ha. Og da kan man bare opprettholde det med en behandling i måneden hvis man trener det. Når jeg skal ta beina, så er det et sånt program som gjør at du slipper på en måte å trykke selv, så du holder inne denne knappen til alle lampene begynner å lyse. Sånn. Og da kan du bare sette maskinen ned på leggen eller på låret, eller hvor du nå tar den, og så bare flytter du den etter hvert, og da blinker den helt av seg selv, så slipper du å trykke. Den følelsen når man sliter med å sette opp et basseng, fyller det med vann, og så begynner å høre det igjen. Klokka er litt over 6, og Mikkel har nettopp våknet for en liten lur, og nå tenkte jeg at jeg skulle lage litt grøt inn, sånn at han får litt grøt. Ja, kan du ha grøt? Nå ligger han bare i vippestolen og gliser til meg.
Det her er grøten vi bruker. Semper havregrøt, mild og naturell, for 4 måneder. Første jeg kjøpte jeg i Norge, og så har jeg også kjøpt en i Sverige. Han liker den her veldig godt. Jeg blander det ut med morsmelkerstatning fra babybrassemaskin. Og så har jeg det opp i en sånn liten mumikopp. Eller ikke kopp, men en skål. Og så har vi favorittskia. Fikk et tips om, fra mamma om at når jeg mater den med skje, så skulle han få lov til å holde en skje. For tydeligvis, det er ikke nødvendig at han klarer å spise selv med skjea, men da har han også en skje som han kan holde på. Så etter hvert så lærer han seg kanskje det da. Denne stolen her også kjøpt på Barnas hus. Den fra Ingrid, og han sitter veldig godt i den, selv om han sitter ikke lenge av gangen, for han klarer jo ikke å sitte så lenge av gangen. Men akkurat nå når vi skal spise grøt, så går det fint. Det tid for middag, og på matplanen i dag så sto det terteskjell med hvit saus og fløtepudding og hvit asparges. Petter har laget det, det tar jo ikke noe tid i det hele tatt, så det kommer til å bli veldig godt. Mikkel spiste en god del grøt i sted, så har ikke måttet mate han noe mer nå før vi skal spise. Men så etter vi har spist, så skal han få litt mer mat. Timene går jo så sykt fort her. Det har endelig sluttet å regne da, sånn cirka. Men det har kommet noen regnskur her, så hjelpes. Det nå kvelden, og snart kroken på døra, som mamma ville sagt. Det også litt mørkt hvis du her. Men det ikke noe, vi sitter rett ved vinduet. Det har sluttet å regne. Vi håper på bedre vær i morgen. Da kommer pappa og Pia ut på kvelden. Vi skal spise taco. De skal sove her, og de kommer ikke bare til Arendal for at vi skal spise taco. Det hadde vært litt lang reisevei bare for taco. Men nå sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Da har pappa og jeg sittet og sett på Hamilton. Det var faktisk en stund siden sist jeg har sett den nå, men jeg tror jeg er ganske sikker. Jeg har ikke helt nøyaktig tellinga på hvor mange ganger jeg har sett den, men jeg tror jeg har sett den et eller annet sted mellom 25 og 30 ganger. Så det var gøy å se den en gang til. Men nå skal jeg avslutte vloggen sånn at jeg kan begynne å redigere den. I morgen så drar jeg og pappa til Arendal. Men først skal vi en tur til farmor, men da sier jeg god natt og sov godt, og så ses vi i morgen.